problemet som du forstår det at hun lå der og hadde vondt, og så fikk hun ikke smertestillende. Hvordan fortalte hun at hun hadde det noe når hun ikke fikk smertestillende? Du sa, jeg har så... Nei, du så jo, du kan se på et menneske som har det veldig, veldig smerter. Hun ynket seg, og vi kunne nesten ikke ta henne. Vi tok henne i armen, så... Så det var... Men du vet at, at bare det at hun må ringe altså, til sykepleieren som i huset, at ikke de kommer inn liksom regelmessig og ser til en pasient som går på sånne medisiner, ikke sant? At hun må ringe, det sier jo litt også. Det jo sykepleiere i huset, eller i hvert fall en sykepleier i huset. Og hun, hun må da ringe til oss og fortelle at hun har vondt, ikke sant? At hun ikke klarer det mer. Altså da de, for hun, hun har prøvd å ringe sykepleierne, eller de har ikke kommet inn til henne i det hele tatt. Så hun må gå gjennom oss. Og en gang så var det ringte hun midt på natten, altså. Hun sa, nå har jeg prøvd flere ganger, og da dro vi ned fra Oslo, ned til Moss. Og, midt på natten? Midt på natten, ja. Og var der til en fatt i en pleier der nede, og vi måtte faktisk gå rundt og lete til den pleieren. Vi prøvde også å ringe, men tok ikke telefonen. Og da måtte vi gå rundt og lete etter dem. Det var tragisk da. Ja, og noen ganger mens vi var der nede, da morfin begynte å få vondt, så gikk jeg ofte ut, og så fikk jeg tak i en av hjelpepleierne eller assistentene, og sa at nå har mor så vondt, kan du få tak i sykepleier? Og da prøvde de også, men de fikk heller ikke tak i sykepleier. Så på nattestid så hadde de en sykepleier fordelt på tre etasjer. Pluss en hjelpepleier. Og det er klart at det... Men gjennomsnittsalder på rundt 85 år,